Hver søndag så sitter jeg og planlegger hva jeg skal gjøre neste uke. Hva som har gått bra denne uka her, hva jeg ikke er fornøyd med, hva jeg angrer på, hva jeg ikke burde gjort, hva jeg ikke burde sagt, hva jeg ikke fikk gjort som jeg burde gjort. Jeg bare sitter og reflekterer over hele uka, og det fikk meg til å tenke på hva er det som gjør at folk ikke får til det de ønsker å få til, eller hva er det som Det jeg har bare oppsummert på skjermen her, er hva er den ene tingen som ødelegger livet? Og hva jeg mener med ødelegge livet, er at du ikke får ut av livet det du ønsker å få ut av livet. Og livet for meg er dagen i dag, dagen i morgen, uken. Livet er ikke 80 år. Livet er liksom det du har i dag. Livet er det du har neste uke. Og hva er grunnen til at folk ikke får til det de ønsker å få til på daglig basis, på ukentlig basis, månedlig basis, og som til slutt blir et år, til slutt blir 10 år? Det jeg mener er, ut ifra det jeg har lest, ut ifra videoer jeg har sett, som er en moderne greie. Det har alltid vært her, men det er helt ekstremt hvor mye det har blitt av de siste årene. Det er dopamin. Cheap dopamin. Og hva mener jeg med det? Cheap dopamin er alt som på en måte hitter stimulerer hjernen. Det kan være, jeg har egentlig en liste med det her senere i presentasjonen. Det er kaffe, det er sjokolade, det er mobilen. Det er alt som gjør at du på en måte får en falsk oppfatning. Slik jeg oppfatter dopamin, slik jeg føler på dopamin, så er det gir deg falsk oppfatning av deg, av livet. Fordi du tar en kopp kaffe, og så føler du deg bra, og så faller energinivået igjen. Så du på en måte, du holder deg oppe her, og det er jo det alkohol gjør, det er det drugs gjør. Det fucker med staten din. Og hvis du leser mye fra Tony Robbins, snakker han mye om livet ditt er staten du er i, on average. Og dopamin ødelegger den staten du er på, on average, fordi at du får så mye stimuli. Og du ser jo hva Naval skriver om dopamin, at moderne djevelen er dopamin. Men før jeg går videre på hva jeg mener er de problemene vi opplever rundt dopamin, hvordan vi blir kvitt det, så vil jeg bare forklare hver eneste gang jeg har en presentasjon, om det er i teamet, om det er internt med businesspartnerne, whatever, så har jeg et outcome. Når jeg snakker med meg selv, så er det hva er poenget med den samtalen her? Og poenget med den presentasjonen her er hvordan skal du føle deg bedre, og hvordan skal du få til det du vil? Det er hele greia du skal få ut av den presentasjonen her. Så hva er dopamin først? Det er veldig viktig å kartlegge hva er de tingene som skaper dopamin hit. Så det er sikkert mange flere enn disse tingene her. Men de tingene her er ikke bare plagsomme eller skaper utfordringer. Det er store problemer. Så du har sosiale medier. Scrolling på sosiale medier. Gud vet hvor lang tid folk bruker i gjennomsnitt på det. Jeg har sett skjermtider på 13-14 timer. Noe som er helt sykt. Du har TikTok, som er liksom den dominerende greia nå, spesielt blant unge, fordi ting går så fort, det er så gøy. Og hele poenget er at dopamin er gøy. Dopamin gjør at du vil ha mer av det. Det er liksom som en ferie. Du vil ha ferie konstant. Greia er at når du har en ferie konstant, hva skjer da? Det er ikke lenger, oppleves ikke som en ferie. Det blir flates ut. Og hva trenger du da? Noe mer hits. Dopamin fra sosiale medier, det er liksom blålys. Du har også det at du ser hva alle andre får til som ikke du har fått til, så du blir sånn semideprimert. Pluss at du vil bare ha mer moro. Og så har du jo TikTok, Meta, alle de plattformene der har jo helt De som jobber der, er helt eksperter på det de holder på med, så de vet nøyaktig hvordan de skal få deg til å bli der mer. Algoritmen er jo én ting der, at du får se mer av det du liker å se, basert på historiske data. Og det andre er jo, hvis du er på TikTok og du drar ned når du er øverst, så blir det jo som å spille rulett. Det blir jo som gambling, liksom. Hva er den neste videoen som kommer opp? Og så har vi nummer to, som er veldig tett knytta med nummer én, og det er noe jeg ser veldig mye av nå, spesielt nå i entreprenørverdenen, hvor folk ønsker å starte for seg selv, de vil ikke jobbe for andre. Så er det det å prate om alt de skal få til. Ja, Markus, jeg tenkte å starte en bedrift, og jeg skulle få til dette og dette og dette, og jeg har sett den videoen der, jeg skal gjøre det og det og det og det og det og det. Og det. Alt det her er bra, bortsett fra at det gir deg helt sinnssyke dopamin hit, så hva skjer når du ikke følger opp på det du sier du skulle gjøre? Du føler deg deprimert.
Selvtillit kommer av å følge opp det du sier at du skal gjøre. Så mitt tips her er å slutte å si alt du skal få til før du vet at du kommer til å gjøre det, før det er i en plan, før det er putta i kalenderen din. Fordi frem til da så er det bare dopaminhits. Hvis jeg skulle gått rundt og sagt alt jeg ønsker å få til hele tiden, konstant til alle, jeg er den eneste som vet om jeg følger det opp. Selv om jeg har liksom bra folk rundt meg som kommer til meg og sier du sa du skulle bokse, du sa du skulle trene boksing 4 ganger i uka. Hva skjer med at du bare har gjort det 2 ganger i uka her? Men jeg er den personen som kommer til å føle på den følelsen at jeg sa at jeg skulle trene 4, bare trene 2. Så det å slutte å si alt man skal gjøre, fordi du gjør det ubevisst for dopaminhits. Jeg skal trene 4 ganger i uka her, jeg skal bli ripped, jeg skal spise sunt. Alt det her er dopaminhits. Det er veldig enkelt å prate om det man ønsker å få til. Og jeg tror det kommer fra sosiale medier. Jeg tror det kommer fra at vi ser hva alle andre får til, og vi føler at den eneste måten vi kan kompensere for det, er å si hva man selv skal få til. Drømmer er bra og sånt, men ikke, du trenger ikke å si alt du skal få til. Koffein, drugs, alkohol, sukker, porno er altså et stort, stort problem. Jeg gjorde en søkeordsanalyse på, da jeg var i Marokko, på det mest søkte ordet i Norge, eller de mest søkte ordene i Norge, så hadde du VG, og så var porno på andreplass. Jeg husker ikke hvor mange det var, men det var flere 100 000 søk hver eneste måned på porno. Og det er dopaminhits. Jeg trenger ikke gå inn på hvor ille det egentlig er, men du kan søke opp. Og så har du kaloridens mat. Altså Mac-en, fastfood. Mat hvor du har bare komprimert masse kalorier, masse energi, uten å gi deg noe særlig næringsstoffer. Så basically, du spiser bare tomme kalorier, de gir deg ingenting, ingen muskler, bare masse dopaminhits, litt grann energi, og så faller det ned, og så føler du deg dårlig senere. Så fellesnevneren med dopamin, som jeg sa i stad, er at du får en falsk oppfatning av hvordan livet er, og så faller du ned, og så har du den average staten din har bare falt enda lenger ned. Og så trenger du enda mer. Det er liksom den ferien. Det er derfor jeg sier at dopamin er garantert det største problemet vi har nå. Men for å lette litt på det trykket der rundt sosiale medier, så vi tror veldig ofte at det er det vi ikke har, som skaper problemene. Men i realiteten så er det de tingene du skulle klare å fjerne. Hadde vi klart å fjerne alt det her? Hadde vi klart å fjerne sosiale medier for 2 uker? Hadde vi klart å fjerne koffein, alt det her, peace off, i 2 uker? Så hadde vi funnet ut at, vent da, det er ikke det jeg ikke har som er problemet. Det er at jeg ikke klarer å fjerne det jeg allerede har. Så, og den andre greia her er at det er også meningen du gir til at du ikke har det du tror du må ha, som skaper problemet. Så hvis du tror at du må ha 15 millioner på konto for å føle deg happy, så er det problemet, ikke at du ikke har 15 mill. På konto. Det kommer litt, jeg digger Tony Robbins, jeg studerer mye, leser mye om han, ser mange videoer av han, og han snakker om at vi ikke oppfatter livet, vi oppfatter det vi fokuserer på. Det er 100% sant. Sånn rundt meg nå, bare i det rommet her, eller utenfor leiligheten, er det så mye som skjer, men det eneste jeg oppfatter nå, er den presentasjonen her jeg har med dere. Det er det eneste jeg tenker på, det er det eneste jeg oppfatter. Jeg har skrudd av varslingen på telefonen. Så det jeg opplever, er det her. Jeg opplever ikke livet. Livet er for komplekst til å oppleve alt. Så spørsmålet er, hva velger du å fokusere på? Hvor ligger fokuset ditt? For vi kan jo alle, der fokus går, flower energien, eller vice versa der. Men hvis du kan endre fokuset ditt på ting som gir deg positive følelser, ikke det pisset her, ikke alt som ligger inni her, altså drit i at noen kjører en Lambo på TikTok, det har ingenting å si. Du vet ikke om den er leasa, om den er leid, om den er kjøpt, cashet, whatever, det har ingenting å si uansett, det er ikke ditt liv. Du kan lese Psychology of Money forresten rundt det her. For det eneste du vet med en som kjører en Lambo, er at personen er den summen fattigere. Om det er casha ut eller om det er lån. Personen er 3 millioner fattigere. Har man råd til det, så har jeg selvfølgelig kjøpt det hvis man har lyst på det. Men vit at det er ikke der du finner det du trenger i livet. Det er ikke der du får det outcomet her. Hvordan føler du deg bedre? Det er ikke der du får til Det er ikke sånn du får til det du vil. Du får til det du vil ved å fjerne ting som stopper deg fra å få til det du ønsker å få til, som er for de fleste være glad, bra forhold med familie, venner, intimate relationships,
og skape ting, business, gode opplevelser. Så det leder oss til neste greie, som er, det er ikke problemene dine som er problemet, det er mangel på rammeverk og strategi. Og hva mener jeg med det? Hvis jeg har et problem, så ser ikke jeg på det som et problem, for jeg vet hvordan jeg skal løse problemene vi opplever, spesielt i business. Og hvis jeg har noen problemer jeg ikke klarer å løse, så har jeg gode folk rundt meg. Jeg har en mental coach, jeg har venner som er eldre med mer erfaring, jeg har sparringspartnere, jeg har folk jeg kan kontakte som kan hjelpe meg med rammeverkene og bygge opp de strategiene jeg trenger for å komme meg ut av de problemene. Så ingen problemer jeg har, ser jeg på som problemer lenger. Jeg ser bare på det som hva skal til for å løse det her. Så når du switcher mindset ditt fra nummer én, problemet du har er ikke lenger et problem, det er bare mangel på rammeverk og strategi, så skjønner du at problemer er plutselig en bra ting, fordi det får deg til å vokse. Problemer får oss til å vokse. Det er ekstremt viktig å skjønne at problemer gjør at du forbedrer deg selv og kan løse problemene senere. Du blir aldri kvitt problemer. Så er det, hvilke typer problemer har vi? Vi har to typer problemer, primært. Vi har problemer som må løses. Så dekket på bilen din punkteres. Det må løses. Da trenger du et rammeverk og en strategi, eller i hvert fall en strategi. Hvem skal du ringe for å fikse det her? Ok? Og så er det det andre problemet, som er, det er bare et mindset-problem, hvor du bare må switche mindsetet ditt. Litt sånn som det her. Det er ikke det du har som skaper problemer, det er det du ikke klarer å fjerne. Så ved å bare switche mindsetet ditt, og det kan du gjøre med en gang, og jeg tenker sånn, jeg er redd for å søke jobb et sted, ok? Bare endre mindset og si at hvorfor i all verden, det er veldig bra at jeg er nervøs her, fordi det får meg til å vokse. La meg finne ut av hvordan jeg kan forbedre meg på intervjuer, whatever. Og det krever ikke en særlig strategi. Ja, du kan snakke med noen, få en strategi der på hvordan du løser det, men hele greia, det er bare en mindset-greie. Snakket med Andy, som Andy Candy, fighteren, bokseren. Og han fortalte en story om hvordan ting endret seg i livet hans etter at han hørte det her, ikke fra meg, men fra en annen, om han skjønte bare at noen problemer kan du bare bestemme deg for at det er ikke lenger et problem. Ferdig. Og så er det enklere sagt enn gjort, og man må finne ut av hvilken kategori problemen er i. Om problemet er et problem som krever en strategi, eller om problemet bare er en sånn, det Tony Robbins kaller en blueprint-feil. Altså du trodde at noe skulle være på en måte som det ikke lenger er, eller som det aldri har vært. Da må du bare switche mindset og si til deg selv, et problem er ikke lenger et problem. Det er en sånn blueprint-feil. Rent konkret, så vi hadde introduserte presentasjonen med hva jeg mener er det største problemet folk opplever, og så er det hva outcome med den presentasjonen her, som er å finne ut av hvordan man føler seg bedre og få til det man vil. Og så er det action steps, veldig sånn konkrete ting, for jeg ser så mange presentasjoner fra folk som holder seminarer, TikTok-videoer, hvor de bare prater, det er ikke noen actionable steps. Og det verste jeg vet er møter uten actionable steps. Hver eneste søndag så reflekterer jeg og planlegger. Innledningsvis så sa jeg at hele bakgrunnen for denne videoen her er at jeg har sittet og reflektert. Så søndager sitter jeg og reflekterer, tenker på hva som har gått bra, hva som har gått dårlig, hva jeg ikke liker med meg selv, whatever. Alt det her jeg bare sitter og tenker. Og så sitter jeg og planlegger hva jeg skal få til denne uka, eller hva som skjer denne uka her. Jeg digger Naval, han har så mange bra quotes. Og den ene her er at det er lettere og lettere og lettere å være sosial. Men bare vite at en bra person bygges alene. Du bygger deg selv alene. Du kan ikke få hjelp av andre til å bygge deg. Ja, du kan få coaching, du kan få strategi, ja, du kan få hjelp. Men du bygger etter at du har fått de klossene fra dem, så må du hjem og bygge. Du er hjem og reflektere, hjem og planlegge. Hjem og lage en strategi. Hjem og spørre deg selv hvilke ting du ikke liker, hva du er ukomfortabel med, hva du er komfortabel med. Finn ut av hvem du er, know thyself. Sokrates, min favorittquote fra Sokrates. Hvis du ikke klarer å være alene i 30 minutter, uten distrasjoner, så mener jeg uten AirPods, ikke noe rolig musikk, ikke noe vann, ingenting, bare sitte helt stille, kan være mørkt rom, må ikke være det, bare helt uten distrasjoner. Hvis du ikke klarer det her, så kommer du aldri til å bli kvitt problemene dine. For du er nødt til å la tankene dine gå. Du er nødt til å la hjernen din
stoppe opp. Og med stopp opp så mener jeg Alan Watts. Søker han opp, han er sånn ekstremt flink til å formulere seg, prate om filosofi, meditering, whatever, alt det der. Og han forteller at hjernen er som hav eller som vann. Så sier at jeg har vann i den koppen her. Hvis jeg prøver å få det vannet her til å si at det er litt bølger i vannet, så prøver jeg å få vannet til å stoppe ved å pushe det mer, eller ved å på en måte stoppe vannet, så kommer ikke det til å funke. Hjernen funker på samme måten. Det hjelper ikke å tvinge hjernen til oss til å bli stille. Den eneste måten du kan få hjernen til å bli stille på, er å bare sitte stille. Og du sitter stille til hjernen stopper opp, til det ikke er noe mer tanker. Og på starten så er det ekstremt mange negative tanker. Det kan enten være alt du ikke har gjort. Hvis du driver en bedrift, så er det alltid noe du ikke har gjort. Da får du en sånn urge til å reise deg opp til å fikse det. Men ikke gjør det, bare sitt stille. Og hvis du er tørst når du sitter der, bare sitt stille. Altså, hvis du må ha vann, så reiser du deg opp. Men i veldig få tilfeller så er det sånn at du dør hvis du ikke får vann. Så bare sitt der til hjernen stopper, sitt der gjennom alle drittanker, sitt der gjennom alle flaue øyeblikk, sitt der gjennom alt som kommer. Fordi på starten så kommer det bare alt du ønsker, alle ting du ikke burde gjort, eller burde gjøre, er de første tankene som kommer opp. Hvorfor det er sånn, du kan lese om Sapiens-boka, om hvorfor hjernen vår funker sånn. Det er egentlig en forsvarsmekanisme. Vi prøver alltid å tenke på hva er liksom verst som kan skje. Vi prøver alltid å være i forsvarsmodus, prøver å overleve, men på stuegulvet så er det ingenting som skjer. Det er ingen grunn til å være redd for noen ting. Så bare sitt der, la tankene gå igjen, strømme igjennom om negative tanker, ting du føler du ikke har fått gjort. Bare la det strømme igjennom. Og på et eller annet tidspunkt så kommer du til å skjønne at hjernen bare stopper opp. Kanskje mellom der så begynner du å fly inn i barndommen, du flyr til en eller annen ferie du hadde. Hele poenget er at folk sliter med å sitte med seg selv og tenke, og når du ikke kommer deg gjennom de første 10, 15, 20, 30 minuttene, så kommer du aldri inn i det paradigmet hvor creation kommer. Hvor løsningene på alle de problemene du har kommer. Og det er ikke noe sånn spirituell greie, det er rett og slett bare at hjernen din har så mye data som den ikke får filtrert. Naval forklarer det gjennom en sånn se for deg inboxen din, Gmail, Outlook, whatever, hva du bruker. Så du har 74 000 e-poster, fordi du har ikke sittet og meditert, du har aldri sittet stille, du har aldri sittet en time alene i et rom. Så den inboxen din har aldri vært rydda. Det er helt kaos. Så desto sjeldnere du mediterer, desto sjeldnere du sitter stille, desto flere mails er det i den inboxen, og desto eldre du blir, desto mer du gjør i livet, desto flere e-poster får du inn i den inboxen. Så desto mindre du mediterer, desto mer og mer fyller den seg opp, uten at du får svart på mailsene, eller i hvert fall gått gjennom dem. Så tenk på det med meditering som å kvitte seg med tidligere e-poster. Og alle som driver en business, eller egentlig alle generelt, vet hvor irriterende det er å ha uleste meldinger, hvor irriterende det er å ha notifications, 74 på Facebook, liksom. Alle vet hvordan det er. E-post er noe av det verste jeg vet. Men du må sette av tid til å svare på dem. Du må sette av tid til å la tankene bare gå og reflektere. Og du trenger ikke å svare på dem her, faktisk. Det er det som er den deilige greia. Men på et eller annet tidspunkt så må du svare på dem. For noen problemer, som jeg sa i stad, må løses. Enkelte ting kan du bare tenke på, reflektere og la forsvinne. Mens andre problemer må du faktisk jobbe med å bli kvitt, som for eksempel en regning, hvordan i all verden skal jeg betale den regningen her, hvordan i all verden skal jeg klare å få til det jeg ønsker å få til, det kommer fra creation. Så steg 1, actionable step, sitt stille 10-15 minutter, helst 30, kan du en time, perfekt, men som alt annet, det krever trening, og hele poenget er å ha consistency på det. Så du kan trene i 6 timer i dag, men det kommer ikke til å gi deg noen ting. Det er det å trene 20 minutter, 30, 40, 50, 60, en time hver eneste dag i mange år, som gir deg sixpack, som gjør at du blir ripped. Når du har sittet der lenge nok, når du har kommet deg gjennom det at vannet har blitt klart, og du kan se gjennom vannet og ting er rolig, inboxen er tom, så begynner du med creation. Og da begynner du å komme opp med det jeg kaller outcome. Hva er liksom målet for neste uke? Hva ønsker jeg å få til? Ok, jeg ønsker å få til det og det. Hvilke ting, hvilke actionable steps, hvilken action list må jeg ha på de ulike dagene? Jo, jeg skal trene 5 ganger den uka her, klokken da og da og da, blokk det inn. Jeg har tenkt å spise clean, jeg vil lese 10 min hver dag,
Jeg jobber de og de dagene. Lag en plan. Skriv ned hva du skal få til. Og så hver morgen så har du en powerlist. Powerlist har jeg snakket om tidligere. Det er fem ting du må gjøre hver dag. Og det kan ikke være noe du allerede har hatt i rutinen din. Så hvis du er vant til å trene hver dag, så kan du ikke bruke opp en av de fem tingene her og skrive 'jeg skal trene i dag'. Da må den ut av rutinen din. Eller da må den ut av powerlisten din, og så bare vet du at du skal trene. Det er litt som å pusse tenner. Du kan ikke bruke opp de fem tingene der, og at en av dem er å pusse tenner. Og så blir det det å fikse opp alle de små problemene som plager deg. Det kommer ofte fra den mediteringen du har i en halvtime, eller hvor lenge du ønsker å sitte der. Så kommer du til å komme opp med mange sånne små problemer. De må skrives ned, og så må du fikse det med en gang. Sånn, si jeg ikke har støvsug, da. Det kan være en liten ting som plager meg. Etter at jeg har meditert, opp og støvsuge med en gang. Bare bli kvitt det med en gang. Så det er den actionlisten, eller actionable steps, jeg har. Men ikke glem hva hele outcomet her med den presentasjonen her var. Og det er hvordan føle deg bedre, og hvordan få til det du vil. Og veldig mange tror at det er en sånn stor greie. Jeg starta med bedriften i 2016-2017, og jeg har ikke gjort noe annet enn det her. Jeg har ikke gjort noe annet enn å bare prøve å unngå de tingene jeg vet jeg bør unngå, og gjøre mer av det jeg vet jeg bør gjøre mer av. Trene, jobbe, lese, studere, konsumere innhold, komme tidlig på jobb, dra sent. Alle de tingene du allerede vet du bør gjøre, gjør det. Men eneste måten du kan få til det på, er å fjerne de tingene du sliter med å fjerne, og det er der hvor det er dopaminhits. Fordi dopaminhits gjør at du vil ha mer av hitsene, som gjør at du får mindre tid til det du egentlig bør gjøre. Så eliminer, eller i hvert fall reduser inntaket av det her. Til dere som følger meg på Instagram, så vet dere at jeg drikker mye kaffe. Og det er egentlig ikke en bra greie, annet enn at jeg syns det er godt. Men jeg vet at koffein ikke er bra, jeg vet at det mest sannsynlig påvirker søvnen min. Men så lenge jeg har det under kontroll, så er det ikke noe problem. Problemet blir når det dominerer livet ditt. Problemet er det jeg sa i stad. Når dopaminet får deg til å endre staten din, så faller du ned. Men du faller ned under det nivået du var på tidligere. Og så blir det en baseline state mye lavere enn det den tidligere var, som gjør at livskvaliteten din faller. Og det er ikke noe vanskeligere enn det vi har gått gjennom nå. Ja, det krever jobb, men hele poenget er at ting skal være vanskelig, sånn at du føler at du skal føle på den seieren av at du har krigd med det her. Og ikke glem at du opplever livet du fokuserer på, ikke livet. Det er helt umulig å oppleve livet. Det er altfor komplekst. Det er altfor mye som skjer. Altfor mange mennesker. Altfor mange ting som skjer parallelt hele tiden. Det du fokuserer på, er det du føler. Så sørg for at neste uke så fokuser på det du vil. Fokuser på den lista her. Mediter gjerne midt på dagen en eller annen dag i løpet av uka når du blir stressa. For du må cleare den innboksen for at du skal tenke klart. Så håper jeg du tar ting til neste nivå. Vi snakkes.